Ja. Førest mål. Førest mål til kom til år 1000. Ta tås av dem førest. Åren til det norrønt. Og åren år 1000 til vil si fra landname, når var landname, det var cirka 812 i Førjun. 825 i Hetlandet, 830 i Førjun og 876 i Oslandet. Og 995 i Grønland i alltid. Tek mig ikke holdt og gjesten her, nok lunta så snart. Men år 1000 så ikke vi at først fær noen ei kjenner her, og tar snakk om seiabrevet fra 1198, at her så ikke vi noen først ei kjenner, selv om det skriver fra, og skriver i norra, så det skriver av mannen som har bo i Førjun. Og nå, det som jeg vil si at det kunne føres til at det ikke syskjenamal vi dangst. Førest syskjenamal vi uslengst. Og til damer sambandskloddun, som man ikke gjørste heva, ytla at høyra. Ta vil det gjerne til at førest skulle være så nær oppe at danskun som møveligt. Jeg tar vil det gjerne bare tåse hold dangst, eller bare, ja, førest, ta lett ikke i førest. Jeg elsker førest. Og jeg vet hva en førest kjemur. Det av sommerraud som uslengst, det av til vestur norrøn og malattene. Og mittelen 600 og 800, så her tåsa du om ornorrønt. Ta sørst du til at norrønt fyrir 102 til esturnorrønt og vesturnorrønt. Esturnorrønt svengst og dangst. Vesturnorrønt norskt. Så kommer landaflytingar fra norra vestretter, årsak av austruje og struje mittel jallar og kongar her, som flutja bare til å få fri, og tar bosettast fyrst i skotsko ødjunnen, hebridunnen og i Orknødjun og i Hetlandet, og Norrskotlandet. Her byggva tar 200-300 år til cirka 1100-1200. Ja, og samstundes det folkaflyttingar bønt til Førja og bønt til Oslands. Det som så henter da i 1100 til at skotska falskje og geliska falskje gjør opprørsen og reker etter patje ut som vil de herske i dømen. Og tar flutja så. Og hver færa der tar ikke atter til norra, tar færa norretter. Så her kommer en annen folkaflytting cirka 1100 til Førja, mellom 1000 og 1100, og vi til Oslands. Nok så folkaflytting, og tøyra var blanda seg vid det geliska og skotska falskje i 200-400 år her, og bosettast så i Førjun, og nekker for vi til Oslands. Tøy blåtypan i Førjun. Hon ikke den samme som i norra. Den dominerande blåtypan i Førjun til O minus, og til den samme blåtypan som mest dominerande i Irlandi og Skottlandet. Så at nok som nekva folk som har bosett seg her, har vært velvilja blanda vid Skottland. Men målet allikevel norrønt og førest. Så hendte det til okkara harm og skam til det at norra kommer under Danmark her i 1300-tallet, så sånt i 1300-tallet, 1300 her, takk meg ikke ordentlig usen årstølen, det nok lunta. Og Førjar fylgja så vi, og Osland, og Hetland og Orknødjar. Først under norra i flere hundre år, og så under Danmark. Hetland og Orknødjar var så givnar som en muntur, en broargava til Skottland i 1300. Tøy at her 1300 så fast i høtten, men det var sommertøy. Og vi sammen vi norra var så under Danmark fra 1300, og norra fyrir så undan danskun harraveld i 1814, ta for at ha sjálvstyre og sånne grunnlev.
Og samme er veri Danmarskar grunnlag å skriva. Hon gong grøsne atter til 1814, til at ta var krutjer. Krutjer mittel Norra og Danmark. Norra røst seg så, blekka i danska, ja, du var skvært, av regionen av seg, og sier, nei, nå bestemmer vi sjálfur her i okkara landet. Og Osland røst seg i 1944, her bestemmer vi i okkara landet, når danske skal ut, og føringar hava så ginge bøgter og kneigrande og hjertaleser og nossaleser sujane, og leta danska develen støyra her. Det støyra rongen dene mer, ikkje inn i eia. Danska herraveldia. Tar jingo her og spalte kong Golarød i 600 år, og trust og sutt mål om man ivrokkon. Det var forboi at hos dankst i skola, og ditt og datten, navnene ble brøtt, og du slapp ikke øyta som det gamla vær. Du skulle øyta sønn, knapt øyta senn, og få familienavn og alt det. Det ble trust om man ivrokkon. Og i 1830 og trusjon her loi. Og minst til at ha i folka avstemmingen var i 46, ta var av flørtal for jeg løyse under Danmark. Men det ble snifundia tidsinnatur og gjørt lunches, og så har vi vært under Danmark søyan ta. Mitt hjerte er ikke under Danmark, det aller fjerneste. Jeg er kjøstorsmauer, jeg er frujur. Jeg er føringer ved stauren F i fargen. Jeg er en vestur norrønne mævur. Det er hva det er. Den er ikke slett ikke. Vi da er brøra tjau for Norran, hun er Osland. Okkara mævur er Norrevur. Og okkara sysna batel da trumning illa fermeninger i Danmark. Og så genga dit og kalla mævur tikkara, kalla Danmark for mævur tikkara. Hon er slett ikke født ikkon. Hon er ved koa føringar 600 år. Og brangla og breka okra mål. Ta i han sjåver svab og røndi at bjerga du i 1814, ta skriver han her. Han gav opp. Han drakk sutlastakalen. Kanskje har han vært fotler til han sier det, men han skriver til kanskje var lukka for at bare djeva til malstrøy opp, og bare innføre dangst og bare tåsa godt dangst til fyrjun. Så ytla stod det til, og i ødlumføren i havnene. Ja, her stender han skjelja vel til enn. Men her når jeg skala for den, her tåsa vi et ordentlig først. Og av sandøydene, og av våøydene, og ærastand i fyrjun. Og når du streim og i øysene, godt først mål. Ja. Nei, og i baugasavnen på Appa, her fann jeg en baug som et gommel brøv, eller gammalt brevasavn, men ikke et eller annet gommel brøver for etter Rikard Lang, en gommel baug. Jeg leste her, Bergtidsen av sånn her, gommel brøv fra 1300 i fargen. Og her var minst særlig at det var anker av Viarøy og anker av Sandøydene. Som skriver i atter fram. Og i 1300 Og jeg leser det her. Ikke et dangst år og i ødlemeldrene. Ikke et år som enda er vi ilse. Etla som byrjar vi fors. Du varst. Og ikke så dangst år forståelse eller noe sånt. Ikke et. Det var norrøn år og i føreskun hemme. Norrøn år. Det var en danske til vårs kvært. Kom her. Roa. Halda seg roa. Og koa okkom føringar. Og det var skammat oss av førest. Til paven dans som ikke skammat oss av førest. Jeg var ikke hva førest er. Og tar som røste da. Svab og han først. Og så kom Dr. Jakobsen, og så kom Hammersheim, og så kom han selv Jakob Dahl, Østene.
som gjorde kyrkjebøyblene, og gav okkur nekv utmerskaje bøybleår av føreskun, og Victor Danielsen òsne, til utmerskaje år nekva domon. Og vi da nekva takka tommen fire, keppen av fire domon, og alt det, og så fram ettene. Og førest enderost, førest bjerga. Ja. Og jeg glad for først, akkurat som det Vi stavsettingen akkurat som det største, ja. Her nekker manglar, men det så kommer fullt på plass i føreske King James. Og i føreske King James. Ja. Nei, førest og dansk ikke brøramal til fermningar. Men førest og uslengst brøramal, og føringar og uslendingar brøra tjauir. Føringar som flytta til Íslands, sagst du. Føringar flester skilja ikkje vel Íslands fra utgangspunkten, tu vidt høyra det så lydde. Men det brøramal allikevel. Folk heldig til at det som at høyra fingst til Løytlanda, de vet ikke hva det tås om. Tu som sier der, førest og Íslands fra 825 til 1000 var pura lykka. Og fram til 1400 cirka, var det rettliga lykka. Og fram til 1500 temmeliga lykka. Jeg leser om en islandska skuto som stranda i Norrøgjon. Og en for 1500-tallet. Og tar vunnet seg så til lands, og tar forgengande, og tar kom til en gær her i Kvannasundet. Og var så her en av viko. Og det skriva nyer hva hendi her, og tar tås av uslengst og førgan tås av førist i 1500-tallet, og forstau hva annan utmerska. Sørst du? Forstau hva annan utmerska. Og så det enn i det, at føringar som fer til Íslands tåsa du spekeliga og tøyliga, og tåsa uslendingen spekeliga og tøyliga, så skilja det hva annan. Spyr til sjåvan om en danskare som kommer til førjar, og du tås av først vi han spekeliga og tøyliga, og man skiljer nekka som helst, han skiljer ikke. Han sier, hva beha? Hva beha? Kan du snakke dansk? Og det enda danskare som har bo her i 20 år, som ikke tås av åra førskon. Nei, jeg skal si at jeg flyttet til Íslands i august 93, og bo her i Reykjavík i 4 år. Og jeg har bare lyst i Íslandska bøybel i et halvt år. Lyst i okkur Halldor Laksnes og et eller annet sår som jeg sa. Og vi interessert i Norrønnen, og jeg lyser sin av Norrønnen. Men jeg kom til, jeg lente her, kordet ved en taxabil til Kjømannsheim, jeg tog seg Íslands fra fyrst løtu av, på en av veien, og han skilte meg. Jeg var her 2 måneder, så skriver jeg Íslandskans stål, 4 søyer, utmerskaver. Var her i 4 måneder, skriver Íslandskans stål. Men folk som flytt til Ísland som ikke doer, det var her i en måned, så det akkurat som at det var til bare skutja iver tar sinne, men knapplega så løsnar, og så kommer bare skutjene færa borstor, og solen skoiner, og til skilja alt. Hvert år, det minnes det, at man gikk i skole her, og i Reykjavík, og man kom heim, man i høvepøynet, og man strudde så nek vi skilja alt, og jeg måtte få meg slang kvønt, jeg kom heim i skole, det var så trøttur, bare hvordan jeg hoksa i. Men knapplega så det akkurat som det hendte på en av viko. Knappelig skilt jeg, ikke bare det meste, men alt. Tog at det framboren, og det malet hvordan det det tåsa det, hvordan setningene gjørder. Tog som jeg sier, Jan, at 40% av årene, det har vi sagt det, eller har vi hoksa det, jeg vet ikke, men 40% av årene akkurat lykka. Du leser en islandsk tekst, altså det først? Nei, jeg tar for bøkstaver her, det ser ut som en P, og det thotten. Og så rundt å lese at her, du skiler annakvart eller 3/4 år, men du skiler ikke ordentlig at du har så mye år som du ikke skiler, og anker setninger, at det akkurat som først, du kan rette, du vet,
Det akkurat som ett labyrint. Men som vi säger där, har du bo en månad i Islandet, så skiljer du det fullkomligt, ja. Och har du så bo här i 2 år i Lettland, så skiljer du allt. Og ta djevet der nekka, ta du kommer atter til fyrja, så hever du finnst nekka i malskjottuna, til normalslig skjottu, som du kanst øysa ur, og ryka førest, og du sørst til at disse tingene i islandskon, hvordan vel de passa, hvordan vel de kryddra førest, og hvordan vel de passa inn, sjåan det skulle de tillegges tilførest mal, men de rykka, de virka. Ja, det er det som jeg sier der, at førest og islænst syskjena mal, og ta jeg sier til, så det ur kvarjen de født. Det samme folkeflytting, det samme folk. Føringar og daner ikke samme folk, ikke at du først holdt alt til 400-500-tallet. Ta kan du si at ta var folkeflyttingar oppe i noen Tyskland, Jøgn Danmark og norretter, du vet, Jøgn Norra. Ta var til lukka som en streimur her, og ta var, og måle luktes negv, ta var lukka som Arnda for 102 her. Så det vi samme folk, så eller så. Men hese her årene som kommer inn i førest ur danskon, det dansk, lan i år, det ikke føresk år. Og så ofte en toaroi om vi sier dansk årene skulle vi løyva dem å være brukt eller ikke. Jeg vil si at det nummer 2 å bruke det. Men jeg vil ikke nokta det fullstendig. Jeg vil si at jeg lett bare alt være løyft. Men lett det være brukt til hver sitt bruk. Lett det være brukt til hver sitt bruk. Akkurat som av enskon flere malstoiler. Du kan ha en opphevig malstoil, eller en hverdagslig malstoil. Og du kan ha kanslerist mal, du kan ha arbeidermal, du kan ha flere, altså rævlig nekva dialekter, London og Cockney, og du hever Oxford, du hever det fina posh-mal i Bretland i Østene. Og hvis du hikker på engst øyder ikke British. Engst øyder English. Og English kommer fra Anglish. Her var det til at det holdt at fra byrjanne. Det det malet som det hvis du britaner tar tås av brittist. Og det var et mal som også fanns i Nord-Frankrike. Det gammalt, mer sånn keltist mal. Det ikke i familie vi, eller det ganske langer borster fra til vestergermanske malaktene. Eller det var tugst og sånt, tugst og hollænst og engst. Men her hikker du etter enskon, gamle enskon, så lukes det hollænskon og tyskon. Men det jo her det kommer fra. Anglarne og saksarne var stammer i Norge og Tyskland i Hollande som flott og over til Anglands og i år 200 her aløy. Eller åren til. Og underløtt og britanar og piktanar og andre folkeslå her. Og tog og landet vårt. Så malet grunnleggjande anglist. Så da var jo jøgn og averskan av latuine og rævlig av franskun. Og man har fullt av lan i åren, også i Norrøn. Norrøn lanår kom inn til i middelen 800. Fra Vutsingen som herja og her, og bosettes her, særlig og i norra parten av landet. Men daner kom også, det var nekva danskar, altså daner herja og det var nekva danskar herferer, omløy år 500, og daner bosettes her og blandar seg vid falskje. Herfor har du Danelagen, det var tog ofta, eller tog en større part av landet noen ta. Men målet oppetter, det målet som det byrjar vi,
det var angliskt. Og tog hever du English i det. Det vil si at største parstren av årene, de fleste vanlige årene, hverdagslige årene, de stått årene, de jo anglisk. Men så hever du fullt av franskun lånåren, du fullt av griskun lånåren og latinskun lånåren, men de jo i minnlotatallet allikevel. Det vil si at nektan største høperen, og mållæren, og hvordan målet grunnleggende, det en utvikling, en menning av angliskun, som så blir til English. Og så er det vi føreskun. Føres gonger atter til norrønt. Falkaflytingarna som kom ur Tom Bretsko utøytjen her, Hebriden og Orknøytjen Skottland og Nord-Skottland, de hadde fullt av geleskun åren og keltiskun åren. Så hever du cirka en, jeg tar av talt, tar som 30 år som enn i føreskun, som ikke finnes i norskun og danskun og norrønnen, men som regulært røyn keltisk år. Det cirka 30. Og så har daner vært her og køa okkur og ferdig vi okkur. Det her var der. Herska okkur og trampa okkur nyer. Og 600 år. Og til fullt av åren kommet inn og førest hene. Men her var vi føreskar hatter å si hese dansk og tingene på. Vi behøver ikke si fortelja. Vi kunne si fra. Og det gammalt. Det var ikke til i uslenske nøysene. Og det gammalt å si fra. Eller bare telja. Og det akkurat som det enska total. Men fortelja, det dangst, det fullstendig dangst. Men skulle vi løyva du? Ja, hvis du vil løyva vanlig førskomal, og du som vil tåsa vanlig førskomal, gjør så vel. Men det ikke nummer 8. Og jeg snakka og ditt og datte nøy, da det tåsa. Ja. Eller tala. Ja. Hatt det her tid. Nå jeg glad for okra mål, jeg stolt av okra mål. Jeg bo i Hetlandet her som bare løvder etter av til gamla norsmålen. Jeg bo her i 5 år. Og folk de øyelig hørm. De leser det her, og i enskån, og i high school og i Lerwick, her løser vi en gamlan hetlandskan tekst. Jeg skilte det. Og så løser vi også feir var av gamlan hetlandskun, fra middelalderne. Det var akkurat som jeg lesa først. Jeg kunne lesa skilte hvert år. Det var som først. Og ta i Dr. Jakobsen, røste nek i Hetlandet og i 1800 og trusjonen og fjersonen, han var fløyre, han var trusjaferer, han var også i forsjonen, 1800 forsjonen. Ta skriver han til at ta han fer ut til utøytjar, han fer ut til en øyt som heter Fola, som det samme som Fogløy. Og han tog seg vi en edle gamla mann som var en fors år til å si han er født i 1600-tallet. Og så er han minst sønner om og sønner abba kanskje som har vært født i 1600-tallet, som har tog seg et eldre, og hadde vært en utøyt, du varst, isoleret, du varst da. Og han skriver til her at tar kunde tåse, hetlandingen kunde tåse at det gamle, eldste, mest hetlandske han dodde, hvis han tåse til så rønt og rett som han kunde, så kunde føringen tåse førest, og tar kunde finne det av tog. Tar kunde skilja på en annan. Men spåret du hetlandst atter til 1300-1200, så da var det nesten som førest. Alvara. Det ikke vært som dangst. Det vært som førest og islengst. Ja, påvann til vi danskån. Og opp og fram og inn i ditt hjärsta vi føreskån. Hever du ikke hjärsta til å elska og vira og kjenne og lære det førest, så skrupper jeg til Danmark av der, til Lorstur. Gjør så vel.
Ta i oi. Hammersheim og tar svab på leie grundarlega under han leie sutt grundarlega under stavsetting det var at han ville hava det bare så som folk ikke tog seg. Men her vinner det ongan struktur. Her fullt av hålen og her maler vi så snedut, spissfintut, undalit. Men så kom han så over Hammersheim til, og han lytte det opp. Han gjør det, han var for å gjøre det mer samsværende vi kvean videre fra, til vi at innføre etter. Innføre etter. Men så råførte det seg vi en utlending, Jon Sigursson, som var forsette her ivre alltingesmæver og men en Michel malmæver også, malfrøyngur. Og han arkaiserai mallærna og stavsettingene som tar det gjørst, til å være mer klassisk, til å være mer og samsvære vi, hver vi er. Tøy malet var forfattelig, og tjøkken 400-500 år. Fra, hva skal vi si, fra 1300 til 1870. Men det som hei bjerga føreskun, høyast alt. Det var kvægene. Det eldste av tøymen kanskje fra 1500, kanskje akkurat av mannamunne, 1400, men 1500, 1600, 1600. Av føreskun, vi bøkstav, eller vi røyme. Så hver regle røyme, og hetta terspa i folk, og det har vært vårt en struktur i føreskun, til å være vårt år, til å være vårt bendingarhattenar, og målærerne og alt det her. Så løs at det var her til at eggløya. Du kunne eggløya det. Og det helt øtlen oppe. Det er jo bjerga føreskun. Det er det. Nå sera glævur fyrir førest. Glævur fyrir førest. Stolter av det. Til at jeg opplevde til hvordan hetlendingar heva det. Jeg bor her og følte meg ta som hetlending. Angan stoltløyga iver høver. Alt er bare mist. Tar snakk om en tøy som vær. Og vi skottar, vi brett. Det tar føles ikke som skottar. Her er en veksande. Her lukka som bildgist en kjensle av hver er vi. Vi er ikke skottar. Nå vi er hetlendingar. Jeg vet det til. Jeg tjener hva som vær. Og tar mist alt vekk, du veist. Anki mal og alt, du veist. Tar tås bare en snedjan, morda minne ljautan form av enskun. Er nokkur tignu i tog at tås at ljøtt fremmendamal, og til en vanlig utgave av du? Absolutt ikke. Ta blev jeg glad for å være føringur. Virkelig, ja, hver jeg for å komme hjem til førjar, så bøkte meg ned og mossa i hjørna. Akkurat som paven, men vi er nære møyning. Hette mot land, hette land i elskje. Og så er vi bo 6 år i Oslandet, 5 år i hette landet, 6 år i Oslandet. Her genga menn, altså hatt og herar om man fri okkon, altså. Tar sørdan som vet ordentlig hva det er, og hva det er øya. Og så en arv og alt det her. Tar kunne lesa sagainar fra 900 000, 1200 her løy. Akkurat som det var skriva her. Kunne du lesa der ute, ja, det her, det er bare sin du mer poetisk og færre år, men du skilrer alle årene. Og du leser det her, ja. Jeg klarer å lese det. Og jeg kan lese det akkurat som ikke. Det er fantastisk.
Det bara tvär tjauer i Europa som kunde det. Som jag vet om. Som kunde läsa 1100 gamla texter av sina mål. Till målen så väl varvått. Det urslängst och tugst. Då det tejpa i tejmålen som jag har mest viring för i röver. Alltså av moderna målen till urslängst och tugst. Helt upp i här. Og danskun har vi så luttla viring fyrir som jeg kan, hon kunde ikke være minne. Det er ljøtt, og ta lujtist ankon, og du finner ikke en dana som stolter av deg, og som vil verja deg, og som legger nekka ut deg. Ikke en. Hvor ta du her han ikke verja. Ta lujtist ankon. Det forfattle. Her ikke strukturer ut i. Det ikke vekkert. Det ljøtt. Det lever som en halssjukdommer. Det lever som du spudjande vannfyr du. Og jeg har spudjande vannfyr du. At det skal være det som heldig seg råa her i fyrjon. Skrupp i av til gon. Skrupp i av til gon. Drottning, prinsur, rujtsomboi, pelli av til kon. Ut i henne. Ja. Vi klarar väl att styra oss själva. Vi tar slett i rörelsebruk för Danmark. Jag säger okon 8 år i färgen. Inte 8 år. Vi skulle röjsa okon och bli vaxner. Röjsa okon och bli vaxner. Vaxner. Det är så väl. Ta I sig till att angst är författlig. Så är det immun till det at hikker du atteretter og I öllmål så blir det mer komplicera og mer nuansera. Altså de beste målene til at uttrykke seg av til mål som har en rævlig rikv av åren og fullt av fødlun. Og her som så nekvar målsliga regler og ting finnast väl strukturera og väl ment. Og her hever du til døms urslængst og hugst som jeg har nevnt. Men òsne hikker du på latuin og grikst, så det her slugmål som har haft en länga tillgång og som røkt og ment, det var som folk har skriva, og som folk har funnet som har vært stolt av malen, som har givet det nekka, skriva og lagt av træt, og folk har lyse og vært huksande, og så malet vakse. Hatta hever du ikke og I danskon. Problemet ved danskon til at her har funnet flere ølter her som dener har haft skam av sine male, og tog seg frankst og anormal, I stedet for det. Alt geistlige tog seg frankst I flere 100 år. Og dangst var seg nyra, og det hadde skam av det. Og her ingen strukturer, ingen født nastan, og ingen endingar, ingen nek, her bare en rikve av mealvarspingen. Altså taljavar som veit ikke kvært. Og jeg lyser dangst fra 1200-trusk, og jeg lyser norsk fra 1200-trusk, og svengst og norsk fra 1200-trusk. Lujtist, uslenskun, klassiskun uslenskun, ta lujtist malen som etter skriva I da. Det her strukturer, her endingar og ordentlig, her en klarhet. Leser du dangst fra 1200-trusk? Så lujtist det faktisk danskun som det I det. Det smokka, det
Du sørst det? Nej. Du er ikke å bære det fram en gang. Du er ikke å lese det hardt. Slett ikke. Så jeg har djupa vannvering for danskon. Jeg finner ikke haft mer vannvering enn jeg har for danskon. Hon er total, hon flytter iver. Og viringen som jeg har for islandskon og torskon, hon flytter iver. Og kærløgjen som jeg har til førest, han flytter iver. Så varst du hva er stand i hesten her. Og her er ikke middelvever, ikke så vel.